Alright, så heter folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvind, og i dag så er det lørdag, og vi er tilbake med Among the Sleep. Superkult, vi er i alle fall tilbake i spillet i 18. lekehuset. For forrige gang så var vi og møtte den slemme heksa, eller det var vel en heks eller sånn, var ikke det? Men uansett at, oi. Så fint når vi er ferdige med alt dette, da kan vi leke sammen hele tiden. Ja, det stemmer. For at vi har jo selvfølgelig, vi skal finne en del objektiv, det er jo minner som altså Teddys, altså lille bamsen her, og, oi, ja, ok. Skal vi se, jeg skal bare lukke en døra her, jeg liker ikke å ha den åpen. For dere som sikkert dere ser, så er det to sånne rør her, så skal fylle en del objektiv. Men i forrige episode så fant vi i alle fall en bok, som er da det objektivet vi skal da putte inn i den her, jeg vet ikke hva her, men kanskje sånn gryte eller et eller annet sånn portal eller sånt, jeg vet ikke. Det er i alle fall, det her er i alle fall et minne om en bok, så det kan være at det blir noen historieaktige greier i dag. Så det blir veldig spennende, vi får se. Skal vi se her nå, skal bare ta og så skru ned lyden her, for den var veldig høy for meg. Der, så nå aktiverer alt sammen seg, og så går den ned dit, og så kommer den til å aktivere seg, og så trykker den på knoppen der, og så åpner det seg et stort minne som da vi skal utforske. Og har ikke skjedd noen episoden, så anbefaler jeg på sterkeste å gjøre det. Det er en superartig serie, veldig spennende serie, så anbefaler jeg. Så skal vi se av. Nei, det er sant, jeg vet ikke noe annet valg, vi må finne mamma. Vi får se, skal vi se her nå, her er noen bøtter og et eller annet slag. Kjennes som vi skal ha et eller annet hus, så vi bare hopper rett ned inn i det, så ser vi hva som venter oss på slutten av tunnelen. Alright, så vi havner her, ned i et lite hus, ser det som. Vi bare går rett og slett ut og ser her. Ah, ok, det er et hus i alle fall, Skal vi se, eller vi holder ikke til å lukke døra, vi har døra opp. Men hvor er vi skal hen? Det er et bedre spørsmål. Her er det. Ok. Der. Oh, damn. Noe som. Hva er det her for noe? Ok, det synes det er mange små dører her. Hva som skjer opp her da? Han slår jo ned noe. Hæ. Ok, vi følger bare vi. Skal vi se her nå, hva er det egentlig vi, hvor er det egentlig vi kan dra han, egentlig fine spørsmålet. Ser det ut som vi beveger oss fremover og oppover egentlig. Her er det jakka. Må jo klatre over med her kassen her for å sjekke hva som er oppe her. Så det spillet her synes jeg er egentlig ganske spennende. Det er et veldig kult spill. Det er veldig mye spennende ting, så har du ikke sjekket av andre episoder så bør du gjøre det altså. Det er et veldig spennende spill. Det kan jeg trygt si. Skal vi se her nå, må vi faktisk flytte vekk ting og sånn her. For nå skal vi tydeligvis ut her, skal vi ta. Oi. Der. Ok, skal vi se. Trekk ut den her. Oi. Oi, dæsken. Åh. Såpass. Ok, kanskje vi skal opp her da, kanskje det. Åh, damn. Åh, herre Jesus, jeg tror jeg bare det stå stille. Vi ser nå. Nei, nå denger vi rett inn her, vet du. Åh, nesten da. Skal vi se nå, vi må bortover her må vi gjøre. Oi, dæsken, det er eksporten. Eller ikke eksporten, men det er knuste glasset. Vi skal inn der da, skal vi tydeligvis. Skal vi se om vi kommer oss videre inn her da. Oi. Ok, så vi må finne ut i alle fall noe som kan fortsette at den her går videre inn. Og der ser det ut som vi må hit og vet du, eller så skal han kanskje ikke lenger, eller så skal jeg bare opp her basically for å finne ut noe mer. Men kom igjen da, skal vi se her nå. Tennisball og litt sånn, skal vi se her tror jeg noe det var noe inni. Nå står det en del steder for, men jeg tror heller ikke jeg kan åpne. Ja, det var ikke så veldig spennende her heller da. Var ikke annet noen lamper og hele pakka. Åh, jeg hater sånne ganger som her. Superskummelt, ass. Og her er en spilledåse. En spilledåse her fant jeg jo i en episode jo. Lull. Ok, men den her har vi funnet da. Den her har vi funnet, så den her er jo ikke noe vits å skje etter, skulle jeg si. Vi bare fortsetter bortover. Det er ikke noe lyspetrille, vet du. Åh! Oi. Oi da. Oho! Herregud, hva skjer? Kanskje jeg skal inn her da. Åpne døra. Her skjer det så masse sko. Her trenger vi ikke å gå inn. Hæ. Snede. Wow. Her går ikke noe lenger inn her. Hvorfor har jeg har en sterk følelse på noen? Oi. Han tar med seg flaska jo. Åh. Ok. Vi skal sikkert gjennom bildet der. Bildet av et stort skummelt monster. Dette er sikkert jeg som har tegnet. Altså karakteren min da. Vi kan heller ikke bli oss inn der heller i maleriet, så vi skal nok inn. Oi! Nei, ikke lukke den der. Vi skal opp ned. Så vi skal nok ned her. Hoppe ned her. Oi! Oh. Ja. Beklager, det var ikke meningen. Skal vi se her nå? Vi skal sikkert inn. Oi! Ro ned, please. Vi skulle sikkert ned der, eller så skal vi hit, i hvert fall. Å, herre Jesus. Det var bare, ok, det var bare der. Vet du, jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skal, egentlig. Det er egentlig bare masse sånn... Vet du hvem jeg så skal leve i sånne her hus, da? Som er trøblete. Hæ. Oi, se her ja. Her er masse gørr på bakken. Thailandsk kjører som vant. Vi skal jo for under her da. Huh. For et hus, det må jeg egentlig si. Det her var egentlig ganske et snort hus. Åh, det her var litt kult egentlig. Se her da. Et kort og... Hva er det for noe? For å kaste... Kan jeg kaste det? Jeg kan kaste det jo! Åh, nice! Skal vi se, hva vil jeg kaste? Åh, du! Jeg vet hva vi gjør, jeg vet hva vi gjør. Ta stokken her. Nei, det kan vi ikke, ok. Vi skal jo ha den her selvfølgelig på denne runden. Vi skal sikkert kaste den. Skal vi se, hvorfor er den der, vet du? Sånn. Der da, herlig. Jeg skjønte det ikke. Tar han her. Åh, hva skjer? Det er heksa! Heksa er med her også! Heksa er med her også! Heksa er med her også! Og spørk! Spørk! Heksa er her også! Å nei, er du seriøs? Er hun med? Jeg liker heksa jo, jeg liker heksa! Heksa er så stygg! Asj, nei! Jeg liker ikke heksa! Hører i alle fall at mammaen til karakteren her signerer sangen. Det hører jeg. Der er stjerna som vi skal etter, vet du. Der er han. Men vi må bare finne den riktige plassen å dra på. Må vi gjøre rett og slett. Vi tar en stol. Vi skal sikkert ha med en stol her. Jeg tror ikke den står her bare for å stå der. Jeg tror vi skal ha den med denne plassen. Det må jeg være helt ærlig med. Skal vi se. Skal vi... Eller så kanskje sto den bare inne her bare for å stå her. Jeg vet egentlig ikke. Jeg vet ikke. Åh, du! Så det er som blokker en. Ok. Så det er det som blokker, så det er en... Aha! Sånn her vil du sikkert føre meg. Sånn her vil du sikkert føre meg bortover. Skal vi se, vi må dra ingen bortover her, må vi gjøre. Der, vet du. Og så stopper han. Og den Han sitter fast igjen. Søer nå. Vent da. Vent da. Her kan vi ikke hoppe mer. Vi må se. Hvorfor stopper du? Huh. Ok, men også at vi må tilbake i alle fall. For vi kan ikke være her. Vi må over og finne ut på hva som... Åh! Der var han! Der var han! Der var han! Der var heksa. Der var heksa. Herre Jesus. Sånn var det. Herlig. Da er vi oppe på den i hvert fall. Men hva er han slip med nå? Ja. Ja, det er en sånn... Ok. Den skal bare være sånn her. Den er grei. Kanskje, kan vi ta med da... Ok, vi kan ikke ta med deg. Vi skal tydeligvis inn her. Det er tydeligvis noe etter noe sånn plast eller sånn. Skjer det sånn det? Men vi begir oss inn her i hvert fall. Vi gjør det. Vet du, jeg er ikke så... Ok. Jeg er ikke så fan av det her, altså. Ikke si at det er en labyrint, da. Ikke si det. Tegning. Dør. Ned til... Hvis jeg er oppe her, så dør jeg vel, tror jeg. Ok. Det huset her tror jeg er snudd opp ned. Det her tror jeg, huset tror jeg er snudd opp ned, altså. Skal vi se. Oi! Hæ? Var ikke vi oppi... What? Var ikke vi oppi der, så? Hæ? Jaha. Ja vel. Hæ. Snedig. Skal vi se. Der ser jeg krukka med... den tingen vi trenger. The thing that we need. Klatre opp. Her tror jeg vi skal gjøre, men det klarte ikke vi. Ok, skal vi se. Tomat, eplekasteren, Fredrik. Opp. Klarer jeg på første forsøk? Ja da, ja da. Åh, løs, bror. Han har tydeligvis ikke lyst til at vi skal gjøre det her. Tydeligvis ikke. Det er et eller annet som han ikke har lyst til at vi skal gjøre. Og det tror jeg er å prøve å gjøre det der. Nå er jeg egentlig litt mer spent på hva som venter oss bortover her. Åh, nei, nå er jo alt som er ned igjen. What? Det står på taket da. Hæ? Dette er mindblowing, ass. Ja, men det er litt kult, det er litt kult. Jeg digger det. Nå forsvant jo den der også. Og hvordan skal vi komme oss tilbake nå, hvis den er forsvant? Da må vi vel bare finne oss en ny... ny plass. Skal vi se, kanskje skal vi gi oss opp her, det kan vi ikke gjøre. Vi skal sikkert under her da, siden jeg må lage en liten vei her også. Oi, pass dere. Nå må dere flytte på... Kanskje vi ikke skal ut her. Her skjer det i hvert fall noe, det her ser ut som ut av mappet. Noe som ikke jeg har laget ferdig. Vi kan vel ikke komme oss videre enn det her, for vi er noe under her nå. Så oppe her også. Men vi skal sikkert opp på... Vi skal sikkert opp på her, skal vi gjøre, og så skal vi opp på senga etter det. Vi skal ikke under senga, vi skal være et troll under senga. Vi skal opp her, og så skal vi videre bortover. For vi kom jo ut her eller der siste gang. Det ser ut som vi skal opp dit, men hvis jeg nå går inn her nå, så kan det være at jeg gjør noe. Jeg merker at de her tegningene der er hele tiden, altså. Jeg gjør det. De tegningene der er hele tiden. Hele tiden, altså. Skal vi se, nå tror jeg han kan komme meg opp på toppen her. Ja, her, vet du. Herlig. Herlig. Og så kan jeg komme meg ut. Oi, ja, ok, bare knus et eller annet. Der er heksa. Eller, det er ikke heksa i gangen her, det her er noe annet greier. Det var ikke heksa i gangen her. Det var noe annet. Hæ. Skal vi egentlig lage lyd? Skal vi det? Det tror ikke det. No! No! Don't take me, you fool! Ikke prøve engang. Jeg er farlig, jeg. En barn som har en teddybjørn på ryggen er farlig. Oi, dæven! Ikke gjør det der! Slutt! Ikke lag lyd. Så jeg bare, ikke lag lyd. Ikke lag lyd. Jeg stekker en vann. Går den forbi oss? Jeg tror nettopp ikke forbi oss, jeg. Å, herre Jesus. Hvor kommer vi oss ut herfra nå? Skal vi opp dit? Nei, vi skal gå opp dit, vel. Nå kommer han tar oss. Jeg kunne ikke, han tar oss. Jeg bare føler på meg. Ja, spring, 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 spring. Spring din, baby, spring. Åh. Herregud. Nå er jeg her i alle fall. Supert. Supert. Og der er minnet. Her er et minne. Vet du ikke hva han elefant er? Skal vi se, nå skal jeg sikkert ta med jeg lurer på her. Nå skal vi sikkert ha, nå skal vi ha minnet til mora. Skal vi se, få minnet ditt. Få ditt minne. Minner deg om det. Vi har det siste minnet, la oss skynde oss. Ja, vi må skynde oss, skynde oss. Skynd oss, kom igjen, vi har det siste minnet. Kom igjen. Åh! Det er supernærme. Nei, nei, nei. Du... Fortsatt spring, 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 spring. Hopp opp da! Jesus, det er lang tid. Nei, nei, nei. Nei, Teddy! Nei! Nei! What? Hva var meningen med her? What? Sinnssykt! Men uansett, folkens, hvordan det kommer til å gå, det får du finne ut i neste episode. Tusen takk for å stå begynne her. Ta og skriv på tommel opp, kommenter og abonner. Dette er superspennende. Snakkes til i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.